Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til Fylket ditt. Jonas på ferie, men jeg her, og vi skal titte på hva Nord-Trøndelag bygde på streamen vår den 25. juni, hvor hele Norge var med og bygde sammen. Og akkurat i Nord-Trøndelag så var vi litt uheldige, for det var veldig mange lag som ikke kunne stille opp, og vi hadde ikke mulighet til å finne nye i farta. Men vi har noen veldig kule bidrag som jeg gleder meg til å se på. Og det første vi ser her, det er noe en gjeng fra kodeklubben Levanger har stilt i stand. Stelt i stand? Ikke stilt i stand. De har stilt det opp også, men de har stelt det i stand. Og her har de... Jeg mistenker at skateparken i Levanger ikke er akkurat sånn som det her i virkeligheten, men at dette heller er en slags ønskeliste. Så Levanger kommune, ta notater, følg med på disse greiene her, men veldig gulig skateboard de har laget. Blå hjul, svarte hjul, og gullhjul for de mer luksuriøse skaterne. Men dette synes jeg var veldig kult. Det er også en fotballbane her. Og jeg synes de målene her ble veldig kule. Jeg tror det var en svær gjeng fra kodeklubben Levanger som bidrar. Kodeklubben rundt omkring i Norge gjorde en mega innsats på de tingene her. Det var veldig kult. En tøff bil. Og rett og slett et jagerfly som flyr farlig nære flaggstangen, men akkurat i god nok avstand til at det slipper unna og holder et flagg etter seg. Det synes jeg er stilig. Så det var skateparken i Levanger, og når vi beveger oss litt lenger forbi her, så ser vi det andre bidraget fra kodeklubben i Levanger, og det er Nord Universitetet. Jeg mener, husk at det er et ekte universitet, men igjen, jeg tror dette er litt sånn ta fram notatblokka, Nord Universitetet-ledelsen, fordi her kommer det noen forslag fra kodeklubben Levanger på hvordan dette bør se ut. Eller kanskje det er et ønsket universitet? Åh, shit. Dette burde jeg googlet. Ok, greit. I hvert fall, vi må gå og se nærmere på dette her, for dette er jo utrolig kult bygget. De har noen helt ville detaljer her. Og liksom, hvordan de har brukt gjerder her til å lage litt sånn struktur, eller tekstur, er ordet jeg leter etter her. Tekstur på inngangspartiet, og de har brukt gul clay til veggene. Jeg synes dette er veldig kult, og det ser ut som de faktisk har klart å innrede dette her også. Dette er en svær gjeng som har laget dette her, Nord Universitetet. Enormt bibliotek ved inngangspartiet her, hvor man kan hente alle materialer man trenger for å studere så å si hva som helst, tror jeg. Auditoriumet her, wow. Kult. Og her har vi plass hvor foreleseren kan sette fra seg laptopen, men forhåpentligvis bevege seg litt rundt og være litt spennende. Herlighet, her har de bygd mye. Veldig kult gulv! Hvordan har de løst det med... For det var jo noe vi sa fra til byggerne om før streamen, at vi har på shaders, kommer til å bli mørkt. Og så er det jo vanskelig å finne gode løsninger på det, så det er ikke alle som fikk til det, men kodeklubben Levanger, skarpe folk her, har rett og slett brukt disse blokkene her, hva er det heter, Sea Lantern, til å lage et mønster på gulvet som opplyser ting. Ja, det synes jeg er veldig kult. Jeg tror vi har kantina. Det må jo være det. Dette her er kjøkkenet, og her hvor maten serveres. Så kan altså da studentene sette seg ved noen av bordene og prate sammen, klage litt over leksemengdene kanskje, og ha det hyggelig. Her må jeg si at kodeklubben-gjengen imponerer stort, altså. Og svært resten her også. Her kan jo dere fylle med ting, hvis dere vil. Hvis det er noen som har noen meninger om hvordan ting burde se ut her, så er det jo bare å laste ned kartet og kjøre på, egentlig. Veldig, veldig, veldig kult i hvert fall. Det er jo imponerende innsats. Vi går videre i Nord-Trøndelag, og foran oss her så må vi ha det som... altså, jeg tipper dette her er Steinvikholmen. Og dette er søsken fra Stjørdal. Som... åh, det sa jeg sikkert feil. Men Steinvikholmen i hvert fall. Og den er stilig. Det er en slags borg, mener jeg å huske. Jeg kjenner litt til dette her. Jeg har aldri vært der. Men veldig, veldig stilig i hvert fall. Bygget.
med noen episke murer som har litt mose som gror på seg. Ikke noe gærent i det. Og masse fakler for å lyse opp her. De har også fulgt med i timen, vet du, veldig kult. Stort og imponerende byggverk også, og de hadde ikke lange tiden på å bygge dette her, så det ble veldig kult. Det var jo, byggerne fikk jo ikke være her i 12 timer i det hele tatt. Vi hadde ikke plass til så mange på serveren, så det ble utskiftninger, og den gjengen her hadde vel et par timer på seg, tror jeg. Veldig, veldig kult, i hvert fall, så er vi kommet. Så har vi en skog foran oss her, og de to skogbyggverkene vi har, Falstadskogen og Frode Estilparken. Og hva er det vi ser foran oss her? Er det noe som har lagt ned et skilt eller noe sånt? I hvert fall utrolig fin skog de har laget her, og dette må være Falstadskogen. Og Falstadskogen er minnemarkering, er et sted i Nord-Trøndelag hvor mange ble henrettet under krigen. Så det er jo, jeg skjønner jo at de har lyst til å bygge dette stedet, det er sikkert viktig for de som bor rundt der. Og for hele landet, selvfølgelig. Men veldig fint bygget også. Det er liksom et skikkelig, skikkelig monument i midten her, og en fin skog med, det må være graver da, som de har bygd, bygd rundt her. Veldig, veldig bra bygd i hvert fall. Dette her er to søsken fra Ekne, som har bygd Falstadskogen. Så skal vi ha et byggverk til her da. Og det er Frode Estilparken. Og her skulle det egentlig være mye annet. Men så ble det ikke, men skal vi se om vi finner Frode Estilparken. Her har vi Frode Estilparken. Og dette her er to søskenbarn, tror jeg det var, fra Sørli, som har bygget dette her. Og Frode Estil, han er verdensmester i langrenn, tror jeg. I hvert fall fra området til denne gjengen her, og det var derfor de hadde lyst til å lage en markering av han. Og dette var utrolig kult løst! Med lua som han har på her, og en enorm statue som de har klart å bygge her. Og her står du på siden også, Frode E. Frode Estil er altså med noen enorme ski, som bøyer seg litt når han går oppover bakken her. Veldig, veldig, veldig kult. Her ble fine sol. Det var det Nord-Trøndelag bygde under Hele Norge bygger, minutt for minutt. Vi titter selvfølgelig på hva alle de andre fylkene bygde også. Så abonner på kanalen, så får du med deg det. Vi prates. Ha det bra.